Hei, velkommen til Nordnett. I dag besøk av Torbjørn Kjus, som sjefsøkonom i Aker og ansvarlig for IR. Torbjørn har nettopp gitt oss en gjennomgang av selskapet, så jeg ber alle seere om å ta en titt på den i tillegg til denne Q&A-session. Denne Q&A-session skal jo som å være en oppfølging til presentasjonen. Jeg heter forover Roger Berntsen, og dette intervjuet vil bare påpeke det. Jeg skal ikke oppfattes som noe investeringsråd. Og jeg må disclaimer at jeg har ingen aksje i Aker, men jeg har aksje i Aker BP, som er Akers største porteføljeselskap. Ok, Torbjørn, hvis vi går rett på sak, Aker-navnet, det kan spores tilbake til 1841. I dag er det et investeringsselskap som direkte eller indirekte kontrollerer mange selskaper på Oslo Børs, og juvelen i porteføljen er Aker BP. Altså, hvor viktig er Aker BP for Aker i dag? Ja, nå er jo 60% av bruttoverdiene i Aker kommer fra INP, altså oppstrøm olje. Og Aker BP er jo da den aller største delen av det, mens Aker Energy er bokført til 1 milliard kroner, cirka, som er oljeeventyr i Ghana, Pekan-prosjektet. Så Aker BP er klart viktigst. Det gjør at, og Aker BP korrelerer selvfølgelig veldig med oljepris, i tillegg til at man har gjort mange interessante grep siden Aker BP ble dannet under forrige oljekrise egentlig. Så man har hatt veldig god operasjonell performance i år, og guider fortsatt for da 205 000 til 220 000 fat om dagen produksjon i 2020, på grunn av Sverdrup ramp-up. Så Aker BP er den viktigste verdidriveren sånn sett for Aker ASA-kursen, og dermed så blir også Aker ASA sin korrelasjon med oljepris veldig sterk da. Sånn er det, og det er jo ikke sånn at man, det har jo vært en suksesshistorie med Aker BP, og det er derfor det har blitt så stor andel av bruttoverdiene også. Nettopp, og da kan vi jo komme tilbake litt av det som er grunnpilaren i AKO-systemet også. Altså det kommer jo utbytte opp ifra porteføljeselskapet, som skal jo som reinvesteres i ulike prosjekter, og så kommer jo deler av det ut til aksjonærene, AKO-aksjonærene. Kan du fortelle litt om denne utbyttepolitikken til AKO? Ja, så utbyttepolitikken er 2-4% av net asset value, som og i de siste årene har det ligget tett på betydelig nærmere 4% enn 2%. Utbytte i år, eller basert på 2019-årsregnskapet, har jo blitt utsatt beslutning, som kanskje en del har fått med seg. Så vi hadde jo opprinnelig vedtatt 23,50 i utbytte per aksje, og så har det blitt tatt en beslutning om å utsette beslutningen, så generalforsamlingen har gitt styret da en fullmakt til å vurdere dette to ganger i år, nå mot Q2-rapporten, og så blir det en vurdering i Q4. Så det kom jo opp 3,5 milliard kroner til Aker ASA i fjor, hovedsakelig fra Aker BP og Ocean Yield. Og så betalte vi ut 1,7 milliarder sånn cirka da, i utbytte til aksjonærene i Aker. Hvis jeg ser på, fra mitt ståsted som analytiker, så er jeg jo veldig opptatt av det som går på underliggende kredittkvalitet. Og i Aker BP er jo nå et klassifisert som investment grade. Og det er jo positivt i seg selv. I tillegg så mener jeg at det er viktig å legge merke til hva dere gjorde, hva Aker BP gjorde, eller Aker bidro med Aker BP i oljenedturen i 2014 og 2015. Og kan du utdype litt om, altså når alt så som verst ut i 2014-2015, hva er det Aker da kan tilføre porteføljeselskapene? Ja, nei, det er jo akkurat det er et godt eksempel på å bruke mulighetene i en nedtur, så ikke la en god krise gå fra deg, er jo en saying. Og der er jo Aker rigget for å nettopp kunne utnytte slike nedturer som vi er oppe i nå, og det ble gjort også i 2014-16, der Aker BP gjennom en serie transaksjoner ble dannet til det selskapet det er i dag. Og i tillegg har vi hatt organisk vekst og organisk performance i tillegg da, hvor Sverdrup ramp-upen jo har vært den siste fantastiske bidraget.
Så det er jo sånn at Aker med vilje rigger seg med veldig høy egenkapital og lite gjeld for å ha likviditet. Så investeringskapasiteten er med vilje høy. Mm. Og det er sånn at vi vet at vi opererer i volatile markeder. Det er jo enhver som opererer i oljemarkedet burde være klar over at vi har store svingninger i det markedet. Og man ser jo hvordan det treffer verdsettelsen av selskaper og også tilgang på kapital til tider. Og skiferindustrien i USA er jo et perfekt eksempel på hvor vanskelig det kan være med tilgang til kapital i et marked som krasjer, sånn som vi har sett i 2020. Så det skaper mulighetene for Aker, sammen med all den kompetansen da man sitter på in-house og i porteføljeselskapene. Fordi selv om oljeservice nå er kun 4% av bruttoverdiene, så sitter jo enormt mye kompetanse i de selskapene, som kan brukes aktivt i alle mulige varianter. Mm. Jeg har en oppfølging som går på oljeservice-biten om ikke lenge, men først så kan jeg ha lyst til å skifte fokus over på de andre porteføljeselskaper nå. Der nevnte du innledningsvis Ocean Yield, der kom utbytte for Ocean Yield. Kan du fortelle hva er Ocean Yield? Ja, det er jo et skipseiende selskap som såkalt bareboater ut, altså charterer ut skip til andre som drifter de. Gjennomsnittlig charter er rundt 11 år på flåten, så man eier en diversifisert flåte på rundt 70 skip. Og er en konservativ verdivurdering på, eller avskrivningstakt da, på disse skipene. Mm. Sånn at hovedrisikoen er egentlig motpartsrisiko i det selskapet. Man er såpass konservativ i hvordan man verdsetter disse skipene over tid, at det er ikke noe big risk der. Og dette gir jo da en veldig solid utbyttekapasitet, og historisk sett har jo dette selskapet betalt veldig solide utbytter og er et utbytteselskap. Mm. Men selskapet er jo da involvert i mange shipping-segmenter, og ikke alle shipping-segmenter har gjort det like bra de siste årene. Det har vært litt utfordring. Kan du også fortelle litt om, det er jo en link der, økonomisk link der mellom Aker Energy og Ocean Yield også? Ja, du kan si at det er jo en FPSO som eies av Ocean Yield, som ikke har kontrakt per nå, og som ikke har hatt det på en stund. Og det har jo vært negativt for Ocean, det var det mest negative egentlig for Ocean Yield-kursen. Så det har jo vært en torn i poten, kan du si, i forhold til å få sysselsatt den, og det var jo en mulighet for at Dhirubhai 1 kunne få en jobb i Ghana i Pekan-prosjektet. Det er fortsatt ikke helt utelukket at det kan skje. Særlig nå som prosjektet blir, eller første fase blir skalert ned i forhold til den planen man hadde tidligere. Så det har preget aksjekursen i Ocean Yield i forhold til om man, la oss si, kun hadde eid likvide skip, da, som la oss si Suezmaxere for eksempel i tankmarkedet, så skip som kan lett omsettes og det alltid finnes et marked for. Da er det litt sånn lettere likviditetsmessig. Så det har plaget aksjekursen i Ocean Yield, men det betales fortsatt utbytte fra selskapet. Men Ocean Yield er en utbyttemaskin, har vært det historisk, og det er det som er tanken fremover, men det er fokus på motpartsrisiko og diversifisering, som jeg har forstått det. Ja. Ja. Så går vi over til det som var vesentlig større del av Aker tidligere, så den som går på service, oljeserviceindustrien, og der kan vi jo nevne selskap som Aker Solutions, Akastor og Kværner. Kan du gi oss et lite innblikk i disse selskapene? Ja, altså det er jo sånn at selv i 2019 så var det jo en krasj i oljeserviceverdsettelser. Så det var jo det var vel antagelig den dårligste performende sektoren overalt selv i 2019. Og når da vi får denne krasjen med fullstendig investeringskollaps inn i 2020, så sier det seg selv at det er en... fryktelig hard situasjon å takle for en næring som allerede
ja, egentlig var i knestående og var så vidt på vei til å nærmest karre seg opp igjen fra den forrige krisen 2014-16. Så det har jo vært blytungt for disse selskapene, og aksjekursen har jo speilet det. Altså når du kutter investeringene globalt med 160 milliarder dollar, så er det penger som mesteparten av det skulle rent inn i kassa til, via kontrakter til oljeservice-næringen, som nå ikke kommer. Så det sier seg selv at det har vært blytungt. Men fortsatt masse kompetanse i disse selskapene, og det er muligheter her for å tenke nytt, ikke sant, rundt offshore vind og Aker Solutions også, som er i carbon capture. Så denne type bransjer er jo veldig i vinden, for å bruke det litt kanskje forslitte uttrykket, men her har jo Aker mange forskjellige varianter på tegnebrettet i hvordan vi ønsker å strukturere dette fremover, og det har vært gjort arbeid på det gjennom hele året så langt, og det kommer til å kulminere i noen svar rundt dette på hvordan vi tenker rundt struktureringen av dette i løpet av året. Nettopp, så dette, hvis vi ser på den der problemene som egentlig har vært fra 2014 til 2015, altså hvor OPEC første gang priste kriget om markedsandelen, men for Akers en del så er de litt på begge sider av bordet, for det at den her fokuset på kostnad i oljebransjen, den har jo kommet veldig til nytte i Aker BP. Ja, det er riktig BP. Som du sier, ikke sant, at Aker BP har jo nytte av fallende kostnader, mens serviceindustrien har måttet offerere fallende kostnader. Nå hjelper det selvfølgelig veldig mye at vi fikk denne oljeskattepakka fra myndighetene, for det betyr 50-60 milliarder kroner investeringer bare i NOAKA-prosjektet, som er det neste store på norsk sokkel, der Equinor og Aker BP ble enige om konseptet i hvordan dette skal utvikles. Så det redder en god del arbeidsplasser i den industrien, og folk er nødt til å tenke over at hvis vi hadde utradert den industrien, så ville det ikke blitt offshore vind. Det ville aldri blitt offshore vind uten at man beholder disse kritiske arbeidsplassene. For man bygger jo det nye på plattformen av det gamle. Mm. Sånn har det alltid vært, og det er jo Aker veldig gode eksempler på gjennom sin lange historie, som du sier, tilbake til 1841. Det er jo nettopp det Aker har drevet med, men det tar jo tid. Ja, så det er når vi som i mediebildet generelt snakker om at norsk økonomi skal omstille seg, så i Aker-systemet så er jo omstillingsprosessen i alle fall mest prekær da i oljeservice-biten, og kanskje få en tilt mot prosjektering som går mot blant annet havvind. Så det kan tenkes at ja, altså, det er jo, det ligger jo veldig mye kompetanse i dette systemet. Så må man finne ut hvordan man skal strukturere det, og hvordan man finansierer det, hvordan man har best type eierskap, og så videre. Så det er ikke gjort i en håndvending, selv om det nå er lett å lage en treslides presentasjonspakke og si at du skal drive med vind og hente inn masse penger i løpet av 3 sekunder, så bør det være en pakke som er solid nok til at den er bærekraftig over tid. Og da tar det litt tid å komme opp med den pakka som funker best. Ja. Dette er selskapet da som vi sa innledningsvis, som Aker kontrollerer både enten indirekte eller direkte, så det betyr at for en Aker-investor eller aksjonær, så er jo det litt av verdien du får med å være aksjonær, det er det at en har mye kompetanse, en kontrollerer veldig mye kompetanse internt. Ja, jeg vil si det er noe av det man får med. Man får med spesialkompetanse i de industriene man opererer i, og man får med kompetanse rundt M&A og finansiering og så videre. Hvis vi går over til det vi til dere selv kaller for finansielle investeringer, og da er det jo, det var vel i fjor, før nyttår, hvor Aker plutselig tok en stor bit, eller ble største aksjonær i REC. Det virker som et opportunistisk trekk. Var det det var? Ja, det var jo et opportunistisk trekk i forhold til at prisingen var jo blitt så lav at du kan jo nesten se det som en opsjon. Mm. Så det ligger ikke i industriporteføljen vår per nå, men er sett på som et opportunistisk trekk, der det nedsiden ikke var særlig stor, men det er en potensiell oppside.
Nettopp, så, og det vel egentlig det alle investorer søker til. Ja, en skjev risk-reward, ja. Rett og slett. Vi kunne også godt ha snakket om Solstad Offshore, men det skal vi ikke gjøre i denne sesjonen. To andre selskaper, American Shipping Company og Philly Shipyard, der var det vel noen kontrakt. Ja, Philly Shipyard fikk jo landa kontrakter med amerikanske myndigheter på å bygge treningsskip. De kontraktene kan komme til å utvides, så det var viktige kontrakter å lande for Philly Shipyard. Men igjen, betyr ikke så mye for Aker ASA-kursen, siden bruttoverdiene inn i vår asset-base er ikke særlig store. Da. Nei, og så vil jeg liksom prøve å tilte inn på noe som kanskje er litt atskillig mer spennende, så det er jo som en potensiell fremtidig børsnotering, for det er en del selskaper som ikke er børsnotert. Og da var det jo Aker Biomarine, hvor det nå skisseres en børsnotering. Og dette utgjør jo da, vil jo utgjøre vesentlig større del av Aker fremover. Absolutt, og det har jo vært en gryende interesse fra investorsiden rundt Aker Biomarine, ettersom tallene har gradvis forbedret seg. EBITDA vokst jevnt og trutt, endte vel på 52 millioner dollar i 2019, og målet er å nå 200 millioner dollar i løpet av 5 år inn til 2024. Og måten det vil skje på er at man bredder seg ut også inn i nedstrømssegmentet, kan du si, der man i distribusjonen og merkevarer. Man har altså 70% av markedet for fangst av krill. Det skjer jo nede i Sørishavet. Krill er verdens største biomasse, og det er ikke noe problem med overfiske, det er lave kvoter på krill. Man trenger ikke høyere kvoter for å nå disse vekstmålene til Biomarine. Det er mer snakk om å øke sluttbrukermarkedet. Og det er jo såpass mange studier som er gjort nå på omega-3, at dette har blitt en veldig god sånn helsetrend. Altså det forebygger sykdommer, godt for hjerte, godt for lever. Testing på disse high performance hundene som er med i disse løpene, Finnmarksløp og så videre, der sponsorer jo Aker Biomarine ganske massivt, og har gjort veldig mye gode tester der du ser liksom pelsen, og du ser tenner, og du ser, det er veldig, veldig mye gode tester på dette her, så den trenden er blitt en sånn, det har ikke blitt noe svakere gjennom covid-19, har nok kanskje heller blitt sterkere. Og så har man da sett en mulighet til å synliggjøre disse verdiene, og har verdsatt da pre-money til 8 milliarder kroner, som fylte den boka på fredag. Og det betyr at jeg vil gjerne hoppe litt i spørsmålstillingen min her, og da dette her er forskjellen eller rabatten som er logi i Aker, kursen i forhold til de underliggende porteføljeselskapene. Hva har skjedd? Har den her Aker Biomarine nyheten må jo ha gjort noe med den rabatten? Ja, altså det som skjer da er jo at vi har jo bokført Aker Biomarine til 4,9 milliarder kroner. Det er det vi har investert i selskapet gjennom tid, så det ble en reversering av en tidligere nedskrivning ble gjort i Q1. Der man skrev det opp med, det var vel 2,4 milliarder. Fordi det ikke var grunn til å beholde den nedskrivningen lenger. Og det ser vi jo nå at var justified. I og med at vi får en prising nå pre-money på 8 milliarder kroner, og man henter da ca. 2,1 milliarder i ny kapital. Og så blir det først børsnotert på Merkur mot en senere hovedlistenotering der free float vil måtte gå opp litt til i forhold til kravet på Merkur. Ja, så det betyr at for Oslo Børs en del så blir det mer mangfold fremover, i alle fall med Aker Biomarine notering. Det er jo to andre selskaper også som kan tenkes å komme på børs lenger frem i tid. Det ene var Aker Energy og Cognite. Hva kan du gi av informasjon rundt de selskapene? Ja, Aker Energy er jo ekstremt vanskelig å si noe om timing på. Det blir ikke noen
final investment decision i Ghana i 2020. Og det klart at her har Aker guidet for aggressivt de siste årene på forventninger om, PUD og final investment decision. Så det ikke noe poeng i å guide for sterkt på tidspunkter og sånn der, men prosjektet går videre, og ut fra det jeg skjønner, så har denne krisen bygget en økt forståelse også blant politikerne i Ghana om at man kan ikke kreve hva som helst fra selskapene som kommer inn, det vil si at det man kaller government take totalt sett, blir nok redusert nå gjennom 2020. Ghanesiske myndigheter skjønner at det står ikke en lang, lang kø av investorer nødvendigvis til å investere i landet deres. Så jeg tror det er en forbedring der på hva man kan, som forbedrer økonomien i prosjektet, og hele målet nå er jo å skru sammen prosjektet med lavere break-even for å ta ned risikoen. Så det kommer disse 30-40 menneskene til å jobbe videre med, som er i organisasjonen. Når det gjelder Cognite, så har jo det vært en utrolig spennende historie, der antall ansatte har vokst veldig, veldig raskt. Man har vel også en, i hvert fall 40 nasjoner, ansatt fra 40 nasjoner i det selskapet. De fleste med veldig høy utdanning, type doktorgradsnivå. Man henter folk direkte fra Silicon Valley som kommer til Fornebu for å jobbe for Cognite. Man har signert kontrakter med de største olje- og gassselskapene i verden, og er i ferd med å forme en joint venture med Saudi Aramco, som er en ekstremt interessant at det selskapet ser for seg da at de skal bruke Cognite Data Fusion som plattform til å digitalisere landet sitt. Og de har jo satt seg også som mål å bli verdens ledende oljeselskap på digitale prosesser innen 2022. Og da er Cognite valgt ut som samarbeidspartner for å nå det. Så man har gått fra, jeg hadde vel 305 ansatte per Q1, en dobling fra året før, og det er ansatt for hele verden. Ja, og der har Aker kommentert hvor mye? Er det 42? Ja, der har vi kun investert 42 millioner kroner så langt. Vi ser at det er analytikere der ute som verdsetter Cognite 7-8 milliarder kroner. Så hvis det er en ting jeg er sikker på, så er det at Cognite er verdt mer enn 42 millioner kroner. Ja, det blir spennende å se. Et spørsmål som jeg stiller fast til selskapet som kommer på besøk i studio, det er, er det noen svake eller vanskelige perioder i Aker sin nyere historie som dere har lært spesielt mye av? Og det tipper jeg det. Ja, altså, jeg vil jo egentlig igjen dra frem oljemarkedskrasjen i 2014-16, for det bød jo på muligheten til å danne Aker BP. Og da ble det skapt så store verdier i oppstrøm INP at det begynte å trumfe resten av porteføljen. Så kan du si at ja, det skapte en skjev portefølje, men det er jo vanskelig å si at man ville være den suksessen foruten, selv om det skapte en skjev portefølje. Og det er klart at dersom oljeprisen kommer tilbake til en 60-70 dollar fatet i løpet av en 2-3 år, som absolutt er mulig på grunn av underinvesteringene, som da vil kreve mer olje fra OPEC enn i markedet igjen, så kan jo porteføljen på en måte bli skjev igjen, men hvis det skjer, så er det jo fordi at det er en suksess. Så jeg tror ikke vi skal være liksom misfornøyd med at en suksess skaper skjev portefølje, da. Nei, men i alle fall så er det jo et bevis på at i nyere tid så har i alle fall systemet eller Aker vært klart å utnytte en stor nedtur. Og det er jo et viktig moment i alle fall for aksjonærer og potensielle aksjonærer. Ja, det er på en måte, det er jo når du får disse nedturene at mulighetene oppstår. Har vi ikke hatt dette volatile markedet å operere i, så oppstår ikke disse mulighetene. Det er også sånn at i oljemarkedet og blant oljeassets i seg selv, så er det litt tidslag også på hvor lang tid det tar før prisen på et oljefelt faller. Det er jo ikke sånn, det er akkurat som skipsverdier på skip, ikke sant? Hvis fraktratene på en VLCC faller fra 100 000 om dagen til 10 000 om dagen, så faller jo ikke verdien på skipene før det går lang tid på 10 000 om dagen. Så.
Men det betyr at Aker som selskap tillater at enkelte porteføljeselskaper blir større, og selvfølgelig er jo det et tegn på at det har vært suksess i underliggende selskap, og at fordelingen over tid, som jeg forstår det, den kommer gjennom utbytte, og hvordan du utnytter utbytte som kommer opp i systemet. Ja, ikke nødvendigvis bare utbytte, men det er jo andre måter å finansiere prosjektet på enn en bare egenkapital også. Nå har jeg et par spørsmål igjen, Torbjørn, og du er det helt naturlig siden du er i studio. Du har jo, det er vel, du er vel en av de mest kjente i norsk finans, og du var jo sjefsanalytiker på olje i DNB i 11 år, eller noe sånt. Vi må ha en oppdatering for deg på oljemarkedet. Hva vil du si? Ja, dette året her har jo vært helt ekstremt selvfølgelig. Hvis du ser på oljeetterspørsel, så la oss bare ta en liten prat om det, fordi at det, helt tilbake til tidenes morgen nærmest, så har det jo det vært økning i etterspørsel etter olje, bortsett fra i 1979-83 og i 2008-09. Og det har jo vært drevet av populasjonsvekst, urbanisering og en voksen middelklasse. Enkelt og greit. Og det mesteparten av det skjer nå i Asia. Og kommer til å fortsette å skje i Asia. Så i finanskrisen da, så falt oljeetterspørselen sånn ca. 3,5 millioner fat om dagen på 20 måneder. 20 måneder cirka. Det var ansett for å være et helt gigantisk fall i oljeetterspørsel, for vi hadde ikke sett oljeetterspørsel da falle. Da måtte vi helt tilbake til 79-83, når oljeetterspørselen da falt på grunn av at prisen gikk så høyt, i og med at det var Iran-Irak-krigen og revolusjonen i Iran. Så begynte folk å bruke andre energibærere til å generere kraft enn olje. Så da tappte olje kraftgenereringsmarkedet. Og det er jo på så vidt positivt for olje i dag, fordi du kan ikke tape det du ikke har lenger. Så det markedet ble tapt fra før. Så det neste olje må tape nå i markedsandel er jo transport. Og det sitter jo lenger inne, fordi elbilsalget er jo ikke så, går jo ikke så raskt. Altså totalbilsalget har jo gått ned. Og vi ser at det er jo kun ca. 7 millioner elbiler på veien i dag, globalt, av en park på ca. 1 milliard biler. Så det tar jo tid dette her da, ikke sant? Så det betyr at når vi nå hadde 3,5 millioner og ansett for å være gigantisk, så ser vi at nå på 4 måneder så falt det altså over 20 millioner fat om dagen, fordi man sier at til folk at du må være hjemme, og da ramler jo transportbiten av oljemarkedet, og særlig fly selvfølgelig, som jo kollapset til nærmest null. Så den biten der har jo vært ekstrem, og gjør at det blir veldig vanskelig å si noe om etterspørselsbildet fremover. Bare tenk på at IEA i løpet av 2 måneder har gått fra å si at etterspørselen falt med 29 millioner fat om dagen, til at det nå er 21. Det har skjedd på 2 måneder. Så man aner jo ikke hvor man står, ikke sant? Hvor er startpunktet? Du vet ikke hvor det er på kartet. Så det gjør det jo veldig vanskelig å si noe veldig sånn, veldig håndfast da. Men jeg konstaterer jo at privatbilismen er på vei opp igjen. Flybensin er 8 millioner fat av 100, og av de 8 millionene så får vi nok tilbake en 5-6 av de. Relativt greit, i og med at 40% er non-commercial flyving, mens de 60%-erne som er commercial flyving, der vil business travels lide kanskje forever. Men det kan godt tenkes at vi tar tilbake det gjennom bensin og diesel, altså veitransport, i og med at vi ser at folk ikke tør å ta tog og buss lenger. Så vi er litt i blinde i forhold til hvor lang tid det tar å komme tilbake til 100 millioner fat om dagen, og om det skjer i det hele tatt. Jeg tipper at det skjer, men at det tar noen år. Hvis da OPEC gjennomfører de kuttene de har sagt, og vi ser at US shale-produksjon mest sannsynlig kommer til å slite og falle ganske mye, i og med at du må starte opp ca. 1000 brønner i måneden for å ligge flatt, og nå er vi nede i liksom bare et par hundre brønner, så borger det for at OPEC allerede i 2021 må øke produksjonen sin igjen. Så kål og OPEC går ganske kraftig opp i 2021-22, og inn i 2023 så kan det godt hende at vi har veldig lav reservekapasitet. Så det er på en måte, jeg er confident på type 2023,
men ekstremt vanskelig nå i 2020, for det kan godt komme en smittebølge til, ikke sant? Det kommer en smittebølge til, ja, så kan det godt hende at oljeprisen halverer seg igjen. Ja, det betyr at transportsektoren her, det er jo den som lider. Det er den som vil være veldig sensitiv på dette her, og hvis børsen også kollapser, la oss si det skulle skje, la oss si vi får en smittebølge til da, som kanskje utløser et børskrasj, så har vi sett en ekstrem korrelasjon mellom oljepris og S&P 500 for eksempel, den siste 6-7 ukene. Så sentiment kan også bety mye for oljepris. Da. Men du har sett, når du går på å lage langsiktig strategi, så må man ha et perspektiv på. Du sikter i alle fall når det kommer til 2023, som du sier, på. Ja, altså jeg tenker at det er smart å eie, hvis man ønsker høye utbytter og cash som kommer til å flomme inn i de godt posisjonerte selskapene, så sånn 2-3 års perspektiv da, så mener jeg det er et veldig solid bett å ta. Da. Du, helt til slutt, hvorfor er Aker en attraktiv investering? Ja, nei, vi har jo vært innom det nå noen ganger, at Aker har veldig god likviditet, med vilje lite gjeld, som man er rigget for å utnytte muligheter når de byr seg. Så jeg tipper når vi gjør opp historien, så kommer 2020 til å stå igjen nok en gang som en god historie for, å vise til for Akers sin del. Man har aktivt eierskap, og man har kompetanse på det man investerer i. Og i tillegg så mener jeg man har gode argumenter for at makrobildet kommer til å se bedre ut enn 2-3 år ned i veien når vi er ferdig med covid-19-situasjonen. Så jeg tror Aker kommer nok en gang til å kunne si i ettertid at vi har utnyttet et krasj på en god måte. Ok, Torbjørn, da får du ha takk for tida du satt her til oss. Bare hyggelig. Og så prøver vi å huke tak i deg, i alle fall innen et år har gått. Det er det som er vår policy, å prøve å få litt kontinuitet i interaksjonen mellom kunder og selskapene. Og for de av dere som ønsker å lære mer om Aker, så kan du gå inn på selskapshjemmesiden, det er akerasa.com. Selskapsaksje handles for øvrig på Oslo Børs, og den tikkeren Aker. På gjensyn.